Så jeg kan ikke skjønne at januar har gått så fort. I dag er det den 31. januar faktisk. Og denne måneden har flytt forbi. I dag skal dere få se den første månedlige favoritten av året. Jeg gjorde ikke en forrige måned på grunn av at jeg heller gjorde best av 2012 tag. Hvis du ikke har sett den, så legger jeg den ned forbi her. Så klikk på linken, så kan du se den enten før eller etter du ser den videoen her. Men denne måneden her så har jeg gjort noe litt nytt. Jeg har tatt og så delt opp favorittene mine, så i denne videoen her så kommer dere kun til å få se mine skjønnhetsfavoritter. Fordi videoen min pleier å bli ganske lange, og jeg vet det er ganske kjedelig å sitte og se på veldig lange videoer. Så jeg prøver å korte ned videoene litt med å dele dem opp. Så i dag så skal dere kun få se mine skjønnhetsfavoritter. Og så skal dere få se mine motfavoritter og random favorites i en annen video. Sikkert den tilfellige torsdag eller noe sånt. Da tror jeg det blir litt kjekkere for dere å se på videoen når det ikke er så utrolig mye ting, og den ikke er så utrolig lang. Så nå har jeg bablet skikkelig lenge, så jeg tror vi bare skal starte. Det første favoritten min er min leopardprintet Tangle Teaser. Dette er verdens beste hårbørste. Jeg fikk den til jul av foreldrene mine. Og dette er en hårbørste som ikke lugger eller noen ting. Han er bare helt fantastisk, og du får ut de mest ekstreme kråkerærflokene i denne. Og jeg har skikkelig flokete hår, så denne er perfekt for meg å bruke når jeg kommer ut av dusjen, når jeg har skikkelig flokete hår. Så jeg elsker den her og anbefaler den virkelig. Og det her er den travel-størrelsen, så den er veldig praktisk også å ha en sånn lock. Så. Yes. Neste favoritten jeg har er en deodorant. Jeg vet ikke om det er veldig rart å vise, men jeg elsker den deodoranten her. Det her er Dove Go Fresh Cucumber and Green Tea Scent deodorant. Og han lukter veldig frisk. Han lukter ikke sånn over parfymet, det som jeg hater når deodoranter gjør. Og så liker jeg at den er en sånn en fast på en måte, for jeg hater sånn der en roll-on deodorant for så lang tid det tørker sånn. Jeg er syk kresen på deodorant, og den eneste deodoranten jeg har brukt på ett år er Secrets in Vanilla deodorant. Men den selges kun i USA, og jeg gikk tom for den sikkert for en måned siden eller noe. Og jeg begynte nesten å grine, for det er den beste deodoranten jeg noen gang har prøvd. Den er sånn, hvis du bare føler deg litt svett, så er du liksom skamtørr under armene, og det er så herlig. Og alltid være tørre navnene. Det var skikkelig teit å si det. Men det er sant. Men denne er i hvert fall en veldig, veldig god erstatning. Neste favoritten jeg har er fra Saint-Tropez. Og det er en Everyday Gradual Tanning Mousse. Jeg har hørt veldig mye bra om den Saint-Tropez Tanning Mousse, Self-Tanning Mousse. Så jeg bestilte den på Beauty Bay, trodde jeg. Og når jeg får den i posten, så har jeg selvfølgelig bestilt denne i stedet for. I begynnelsen så var jeg liksom, jeg ville jo ha liksom den Tanning Mousse. Og så kjøpte jeg i stedet for Gradual Tanning. Så det her er en hvit mus, og den gjør at du får en veldig sånn gradvis farge. Men den er så naturlig, og den er så fin, og det er kjempelig å ta på, for det er mos. Og så har jeg også en handske, så jeg bare smører den over hele kroppen, og du får en sånn kjempenaturlig glød. Den er ikke oransje eller flekket eller noen ting. Etter ca. 2-3 ganger så har du en ganske fin farge. Så jeg liker veldig godt den her, og anbefaler den. Jeg kjøpte den på beautybay.com. Jeg har to neglelakk-favoritter denne måneden her. Så den første favoritt-neglelakken jeg har jeg snakket veldig mye om før. Og det er min Mean & Green fra MAC. Det er en awesome grønn negl med masse kul flex og chrome og sånne ting i. Den er super awesome. Den neste favoritten min er Ciate Mini faktisk, Cookies & Cream. Og det her er en farge som jeg undervurderte. Jeg har virkelig undervurdert nude-farger. Bare fordi de er liksom hudfarger, og jeg føler de ser veldig kjedelige ut, men jeg har den på neglene mine nå, og jeg synes det er veldig fint med nude. Det er veldig sånn classy og tidløst, på en måte. Og jeg liker veldig godt den her. Jeg trenger ca. 3 lag for å ta den på, men det går greit å ta litt ekstra tid, men det er en veldig fin farge, så jeg synes det er verdt det. Så jeg prøvde den her, og jeg liker den veldig godt. Neste favoritten min er en leppestift, som jeg også har snakket om, og det er min Viva Glam Gaga, og jeg tok feil, det er nummer 4. Og pakningen ser sånn ut, hvis dere ikke har sett Viva Glam Gaga MAC-pakning før. Og det her er fargen, og han ser skikkelig mørk ut og sterk. Og han er det du tar den på hånden også, men jeg pleier liksom bare ta den sånn lett på leppene, og blande den ut med fingeren og ta en gloss over, og det ser så classy ut. Det er liksom så voksen, jeg føler han er mer moden leppestift, og han er ikke sånn det er ikke sånn veldig rosa happy farge, det er mer sånn voksen, classy farge. Og jeg elsker den, jeg fikk den til jul av Maren, og den er helt fantastisk. Jeg er veldig dårlig til å bruke leppestift. Så jeg har ikke brukt liksom så mye denne måneden her, men
Det en av de eneste leppestiftene jeg har brukt denne måneden, og den fantastisk god. Neste favoritten min en ansiktsmaske fra Hennes Mørens, faktisk. Og jeg måtte gå ut og kjøpe en ny en i dag, bare for å vise dere den, for jeg har jo åpenbart brukt den allerede. Så det her Face Mask Blueberry Burst Nourishing Mask. Og jeg var syk i forrige uke, eller jeg ble syk forrige torsdag, i dag er det fredag. Og så var jeg syk frem til onsdag. Så jeg hadde en skikkelig influensa og var liksom død hele helgen, så jeg fikk ikke filme noen ting. Og da tok jeg den ansiktsmasken her på mandag eller tirsdag, tror jeg. Og jeg har aldri prøvd det før, den var veldig fancy. Det var en sånn blåbær med litt sånn skimmer i. Så når jeg tok den av huden min, så bare strålte huden min, og jeg fikk så utrolig fin naturlig glød av det. Det så ut som jeg hadde tatt på meg highlighter, og huden min så så frisk og gløden ut, og bare sånn stått opp fra døde, liksom. Så den her anbefales hvis du trenger en sånn pick-me-up i ansiktet ditt. Hvis du føler at ansiktet er veldig sånn tørt og kjedelig, så vil jeg prøve den her, fordi at den tilfører en veldig sånn fuktighet og glød ansiktet ditt, og den fantastisk. Neste favoritten min mascara fra Maybelline New York, og den her The Rocket Volume Mascara. Og jeg elsker Volume Express mascara fra Maybelline. De amazing. Jeg elsker jo falsies, og alle falsies, uansett hvilken det jeg elsker de. Så det nok favoritten min fortsatt over den her, men denne måneden her har jeg virkelig likt denne. Jeg føler at de fleste mascara jeg prøver alltid litt sånn, jeg liker de litt mindre i starten, og så bare bruker de mer og mer, så liker de mer og mer. Så sånn var det med den her også. Og ja, nå liker jeg den veldig godt, og det her den vannfaste versjonen. Og det best for meg, fordi jeg har veldig vannet øyne, og de renner veldig mye sånn. Så da det veldig greit med den her, for da blir det ikke sånn masse mascara under øynene sånn. Så ja. Det siste favoritten jeg har denne måneden her, faktisk en pinsett fra Laura Mercier. Og det her, den her ser litt sånn fancy ut, han litt spesiell, men gud, det en fantastisk pinsett. Den ser sånn ut, den rund i midten liksom. Og den her lagt av kirurgisk stål, så den super presis, og den liksom, du får virkelig hårene ut fra røttene, og den veldig skarp, og bare ekstremt god til å nappe ut hår fra øynbrynet, så jeg elsker den pinsetten her, og vil virkelig anbefale den hvis du trenger en ny pinsett. Jeg vet ikke hvor mye den koster, for jeg fikk den til jul, men den fantastisk. Du kan få kjøpe parfymelle, og ja, jeg anbefaler den på det sterkste. Det var alle skjønnhetsfavorittene mine for januar. Jeg håper dere likte denne videoen. Da må dere ha en strålende dag videre, og det snakkes med. Ha det bra!